Hei, dette er den videoen som skal begynne helt på starten når det gjelder å rekne med bokstaver. Som dere ser på skjermen her, så er det i hvert fall på 8. trinn på ungdomsskolen tre ting hovedsakelig som skal lære om når det gjelder å rekne med bokstaver. Det er trekk sammen ledd, så er det gang og dele, og så er det å rekne med parenteser. Denne videoen skal handle om å trekke sammen ledd, så vi begynner helt på begynnelsen. Og ta det ganske sakte. Jeg skal dele det opp i to forskjellige videoer med, så jeg kaller det bare del 1 og del 2, sånn at det blir to litt korte videoer og ikke en lang. Da skal vi begynne å trekke sammen ledd. Og da er det kanskje greit å starte med hva et ledd er for noe. Og det er ikke så veldig komplisert. Hvis jeg skriver for eksempel 5 pluss 5 her, så er 5 et ledd, og det andre 5-tallet et annet ledd. Altså, ledd det er noe som har pluss eller minus mellom seg. Så her har vi et ledd pluss et annet ledd. Jeg kan skrive sånn, ledd pluss ledd. Da husker vi kanskje hva et ledd er for noe. Så bruker jeg disse femtallene videre her. Hvis vi har sånn 5 pluss 5 pluss 5, da vet de fleste at det blir 15, men vi kan også skrive det som 3 ganger 5, fordi det er 3 femmere. Hvis vi har en bokstav, for eksempel en T kan vi bruke, T for tal. Hvis vi har T pluss T pluss T, da kan vi se akkurat sånn som med 5-tallet og skrive at ja, det er 3 T'er her. Så da kan du skrive 3 ganger t på denne måten. Så t pluss t pluss t kan også skrives 3 ganger t. Eller vi kan skrive bare 3 t. Det er en liten sånn regel i dette her med algebra, at hvis det står tal og bokstav inntil hverandre sånn, så betyr det automatisk gange. Men så da skriver ikke oss opp gangetegnet sånn, så 3 t det er det samme som 3 ganger t. Det er ikke for eksempel 30t. Det har blitt litt rart. Og på samme måten, hvis vi har en annen bokstav, for eksempel n pluss n, da kan det skrives som 2n. For det er 2 ganger n. Videre et nytt eksempel, hvis vi har 2a, nå bruker jeg bare litt forskjellige bokstaver her når jeg rekner ut i eksempler, og det er bare for å vise at sånn bokstavrekning, det funker like bra med alle slags ulike bokstaver. 2a pluss 3a. Skal vi plusse sammen deg? Ja, da vet vi oss nå fra over at 2a det er det samme som a pluss a. Og så er det pluss 3a, og det er noe det samme som a pluss a pluss a. Sånn. Og nå ser vi oss her, og ser egentlig 5 a'er som skal plusses opp, og det er det samme som 5 a. Skriv litt stort her. Så da ser vi at 2 a pluss 3 a, det blir 5 a. Og for å ta flere eksempel nedover her, på akkurat det samme, 4 k pluss 5 k, ja, det blir 9 k. Og da kan vi ta litt minusrekning kanskje. 10b minus 7b. Hvor mange er igjen da? Ja, det blir 3b. Et eksempel til. Da bruker jeg t igjen, tror jeg. 3t pluss t. Her var lite forandring kanskje at det står kun t her. Det står ikke noe tall framføre. Men da er det bare en da. Da er det bare 1t, så dette blir 4t'er til sammen. Og så en siste eksempel, da må du kanskje tenke deg litt om. Da tenker vi oss minus 5a pluss 2a. Og hvis du nå ser til å tenke at det blir noe annet enn minus 3a, da bør du tenke deg om en gang til. Sånn, det var noen eksempel på å trekke sammen ledd med pluss og litt minus. Og i neste video så skal jeg gå lenger på litt større og mer sammensatte, med litt større tal og
kanskje flere ulike bokstaver i samme regnestykke. Det blir det neste video.